Jeg heter Kim, og jeg prosjektsjef og miljøansvarlig I Norsk Lastbærepool. Norsk Lastbærepool et retursystem for gjenbrukslastbærere som plastkasser og plastpaller for dagligvarebransjen I Norge I dag. Nå det jo sånn at bærekraft og matsikkerhet står høyt på agendaen egentlig verden over, også for våre kunder. Temperatur viktig for kvalitet på maten, og så spesielt mange dagligvarer I dag det strenge krav til hvordan disse skal oppbevares og transporteres. Det finnes løsninger I dag for å måle temperatur, men de ofte veldig manuelle og veldig kostbare løsninger. Vi skal utstyre våre paller med en aktiv sensor som kan måle omgivelsestemperatur til varer under transport og lagring, og sende dette sammen med lokasjonsinformasjon I sanntid. Dette først mulig nå for oss, fordi at vi nå får standardiserte mobilnett for IoT. Narrowband for oss betyr bedre dekning på tidligere vanskelige steder, bedre batterikapasitet, altså lang levetid, samt at på sikt så vil enhetsprisen på disse sensorene bli betydelig lavere. Telenor har vært fremoverlente, og vi har hatt et godt samarbeid, og de har hele tiden vært interessert I en vinn-vinn-situasjon. Jeg tror IoT vil kunne bringe ny innovasjon og tenkning, som vil gi oss nye produkter og tjenester. Kanskje til og med tjenester vi ikke vet vi trenger I dag.